Du hører nå en podcast fra NRK P3. NRK.no/podcast. Dette er radioresepsjonen. I det hele tatt er jo resepsjonen stedet. Radioresepsjonen på P3. Much has been said of the strumpets of yore, of wenches and baldy house queens by the score, but I sing of the baggage that we all adore. The landlord's daughter! The landlord's daughter! Radioresepsjonen tilbake hos deg. Vi sitter på den lokale puben som alltid på torsdager, nemlig The Mouse and the Donkey. Velkommen! Hva har du glass i dag, Kjøstheim? Cognac. Cognac. Og Tore? Jeg har det samme. Jeg tar meg en lagerdrink, jeg tar meg en viskedrink, jeg tar meg en vodka-drink. Skru av bakgrunnsmusikken. Så lett er det. Det som er dumt når man skrur av bakgrunnsmusikken er jo at folkemengden følger med. Og det er jo problemet med dette vi kaller for contentum i radio. Man kan ikke ta bort det ene uten å ta bort det andre. Det stemmer det, men det er jo altså vi er jo redd for denne så alt for gode stemningen som vi har vært skeptiske til, fordi det blir ikke god stemning bare man sier at det er god stemning, sånn som veldig mange radioprogrammer i Norge i 2009 sier. Det er jo derfor vi... Det er god stemning, det er veldig bra stemning her nå. Her er det bra stemning. Ja, det er, altså, man må gjøre seg fortjent til god stemning. Vi gjør det alle altså, markedseksperter snakker om. Show, don't tell. Altså, vi viser god stemning i stedet for å innprente i folks hjerner at det er god stemning, for det er det ikke. Og det blir heller ikke god stemning nødvendigvis av å slenge på et contentum fra arkivet med en haug med fylliker i. Men det hjelper. Men det er greit at det er mange fylliker der, men det er jo hovedpersonen, selveste Landlord's Daughter, som står der med det korteste skinnskjørtet du noensinne har sett. Og det, er, altså det, det skaper i hvert fall bildet i mitt hode. Vil du gå så langt som å si at det er et mini-kort skinnskjørt? Det er et mini-mini-skjørt, tror jeg det er. Rett og slett. Ja. Velkommen til radioresepsjonen, uansett. Og Tore Sagen, du ser strålende ut i dag, som alltid. Ja, tusen takk for det. Jeg har ikke pyntet meg så mye jeg kan, men jeg har i hvert fall slengt meg noe jævlig behagelig klær, som jeg noen ganger synes er deilig å gå i. Ja. Er det, du har på deg en rocket-t-skjorte? Ja, noen vil si pop-rock-t-skjorte. Hvem er det som er avbildet på? Det er Stevie Nicks fra da Fleetwood Mac, en av de flotteste sangerskene noensinne, i hvert fall ifølge noen. Ikke ifølge meg, jeg synes jo... Celine Dion er jo mye flinkere til å synge, ja, men kanskje ikke så kul stemme. Nei, ikke så kul stemme. Stevie Nicks har jo en veldig karakteristisk stemme. Det er veldig sånn, er det ikke sånn veldig høy? Ja, det er akkurat som å høre henne. Jeg har ikke hørt så mye på Fleetwood Mac, må jeg innrømme. Nei, og så har jeg på joggesko i dag også, bare så det jeg har sagt. Kommentere den til, er den er kjøpt i nyere tid, eller kjøpt den på Fleetwood Macs storhetstid, da du var... Den er kjøpt i nyere tid. Den er kjøpt i nyere tid, ja. Greit. Du er på joggesko, sier du? Ja, jeg vil bare nevne at jeg har på meg joggesko også. Noen ganger synes jeg det er deilig å bare slafse rundt på NRK med mine egne private joggesko, sånn som de, alle de andre gjør her. Snart skal jeg kjøpe meg helsesandaler, sånn som de gjør i nyhetsavdelingen. Ja, for jeg kunne tenkt meg hatt noen joggesko som bare sto nederst i skuffen min på kontoret vårt. Ja, hva er det som stopper deg egentlig? Nei, egentlig ingenting. Men har du joggesko? Eier du joggesko? Ja, jeg er i joggesko, ja. Som den, på en måte, den folkelige altså den mest folkelige resepsjonisten, så burde jeg sagt ja, jeg vil ha et par rosa kroks stående oppe på kontoret mitt, så jeg kan labbe rundt i det, men jeg synes at kroks er noe av det jævligste som finnes. Altså er det jo veldig mye problemer med statisk elektrisitet når man går med disse kroksene. De ble jo bannlyst fra flere sykehus, for folk ble jo altså, grillet der de lå i sykehussengene sine. Ja, men Steiner har allerede masse problemer med statisk elektrisitet gjennom sine skoletter. Ja, du har kjøpt mye skinnletter, er det vel? Ja, skinnletter. Ja, og de, jeg kan ikke sette beina ned på teppet uten at det gnistrer i ørene mine. Så, fordi jeg har på headset da. Ja, riktig. Ja. Det forstår folk. Forstår folk. De gjør det. I dag så er det radioresepsjons fantastiske one-liner-spalte. Ja, det er helt utrolig at den fortsatt lever, men folk er altså, mildt sagt helsprø når det gjelder vitser og humor-linere. Ja, og det som er litt skummelt å se, at, eller det er bra da, at mange sender inn one-linere før sendingen vår starter, men så er det noen ganger så klikker folk, og det har skjedd ved et par anledninger, at folk liksom tenker, nå skal jeg i hvert fall komme, så jeg sender inn 40 one-linere, forskjellige
forskjellige one-linere da, riktig nok, til innboksen vår, men da tenker vi, ok, vi har med en mental case å gjøre her, vi prøver å la det ligge. Vi sier ikke at Ferdinand sender inn så dårlige one-linere, men han sender inn veldig mange. Ja, vi tar kanskje en av han også. Men så Rune Pune, han sender bare inn den samme hele tiden, om den tar Sonja hardt bak. Den kan vi heller ikke ta. Nei. Hva gikk den ut på? Ja, du blir konge hvis du er helt konge. Du er konge, konge hvis du gjør det. Ellers er du da elskeren til Sonja. Eller bare sammen med en jente som heter Sonja. Ja. 1987, kodord resepsjon. RR krøllalfa.nrk.no. You know the drill. Vi skal også møte Egil fra Datasupport og Tom Damland i dag, så det er bare å glede seg til denne fantastiske torsdagssendingen. Jeg kan dryppe at det er kunstspalt i dag også, jeg. Oh, shit. Ja, yes! Oh, shit. Kan vi dele ut t-shirt også? Ja! Oh, det gjør vi. Det skal vi gjøre. Herregud, fantastisk. For en maksimum sending. Dette er The Offspring og Original på Rangstøt. Du hører på radioresepsjonen på P3. The Offspring og vokalistens karakteristiske skrikesynging. Ja. Altså sånn er det, når man ikke har en tøff stemme, så bare skriker man, og så anser man det som greit. Men han er veldig nøye på å ikke skrike sånn at stemmen vrenger. Han er akkurat på bristepunktet. Ja. Rett. En til. Skrik som kjæring, Tore. Sånn som gjedde. Jeg synes ikke jeg behersker det. Jo, det gjør du ikke. Nei, du sier det bare fordi du skal slippe å gjøre det selv. Ja. Nei, men flott sang her. Glad for å høre den igjen. Glad for å høre den selv. En 90-talls hit det der altså, til dere youngsters der ute, som aldri har hørt den sangen der før. For det finnes noen av dere også. Mm. Det har vi lært på et samlemøte, eller et... musikkseminar. Et musikkseminar vi hadde her i P3, at selv om en låt er... kjent for dere som jobber i radioen, så er det ikke sikkert at de yngste av lytterne kjenner den her. Jeg hørte på Offspring gjennom hele oppveksten. Ja, men du er 28 år. Ja, det er klart det. Jeg er det. Det er sant det. Ja. Men det er noen lyttere som er for eksempel 16, og de vet ikke nødvendigvis hvem de Offspring er. Tidligere da jeg jobbet her i NRK P3, ungdomskanalen, så var jeg i målgruppen. Nå begynner jeg å skli sakte ut av den, og det er jævlig problematisk. Mm. Du har jo også vært... Jeg må jo si at jeg har sklidt ut av målgruppen i går. Ja, du har nok det, altså. Ja, du var men det jo... finnes lyttere... Mentalt sett opp... så er du midt i målgruppen. Ikke? Ja, det kan du si, ja. Men det finnes også, vet jeg, der ute, ikke bare 16-åringer som hører på, men også folk helt opp mot 40 ja. Som hører på. Du var jo i målgruppen da, til Petre, da Ford Grenada var en av de flotteste bilene man kunne eie. Stemme, ja. Vi skal snakke litt om hva som har skjedd i løpet av de siste 24. Og... jeg er litt spent på hva du har gjort, Steinar. Vet du hva? Jeg har ikke gjort så veldig mye spenstig. Her er du helt sikker. Tenk ordentlig nøye gjennom hva du... Nei, ja, altså, det at jeg har trent er jo ikke så... Har du trent igjen? Ja. Jeg har trent. Jeg vokser nå. Jeg begynner å se som hulken. Jeg føler meg som hulken rett etter trening. Jeg står foran speilet og flekser, og jeg begynner å se antydninger til noen muskler, noen skygger og muskelskygger og sånn under flesket. Det som skiller deg fra hulken da, er jo at hulken ser jo ikke bare antydninger. Han har jo helt klart store grønne muskler. Ja, jeg har ikke, heller ikke grønne muskler. Men jeg ser antydninger til grønnhet også. Mm. Men spjærer kjorta di når du blir sint? Jeg har ikke vært så sint enda. Og ikke minst spjærer den på en veldig elegant måte når du blir sint. Hvis den først spjærer. Sik-sak-sik, ikke nødvendig. Altså, akkurat som buksene som spjærer på en helt fabelaktig måte. Så mister du altså, hvis du har Ola-buks, så mister du altså den nederste delen fra rett over knærne og ned. Ja, det blir piratbukser. Ja, det blir piratbukser. Jeg har ikke opplevd det nå, men det synes jeg er en, det som skurrer litt i hulkenfilmen er at selve, altså akkurat rundt skrittet, så spjærer ikke det helt tatt. Så han blir tydeligvis ikke større der nede, da. Det vil du gjøre hos deg, tror jeg, altså. Sier du at... Det vet du ikke noe om, Bjørte. Kan du med hånden på hjertet si, Steiner, at buksene dine aldri har spjæret? Buksene mine har spjæret, men ikke på grunn av store grønne muskler som prøver å skyte ut. Nei. Nei, men det gjorde jeg, og så spiste jeg en Szechuan-kyllingrett. Du har gjort masse, du. Jeg kan ikke skjønne hva som er i veien. En Szechuan-kyllingrett, er det wok-mitte-wok du har feiret? Ja, feiret mitte-wok, og det er jo egentlig en wok. Eller, ja, så det var ordentlig. Det er sånn pakke, vet du, som du kjøper. Ja, riktig, slags halvfabrikata. Jeg synes ikke det er så sunt. Og du synes ikke det? Nei, jeg synes ikke det. Men er det sunt? Ja, ganske. Ja. Men jeg synes ikke det selv, da. Nei. Gutter, eller jenter? Tore. Ja, jeg kan gå til begynne, for jeg hadde en relativt fisefin dag i går. Oi, jeg dro til et av Norges aller mest trendy og raffe kjøpesenteret, nemlig Oslo City. Ja. Er ikke du der hver dag å henge? Jeg er der innimellom. Det er fordi at der ligger Polet. I Oslo. Og da kjørte jeg dit, og så kjøpte jeg meg en fisefin flaske med øl og en diger pose med kyllingvinger som jeg kastet inn på umiddelbart etter at jeg hadde kommet hjem og satt meg ned i sofaen.
Og så selvfølgelig da på ettermiddagsshowet på NRK, nemlig Sveip, dette digitale nye underholdningsshowet. Det er Sveip, det er, altså det viser at man trenger ikke så mye ressurser for å lage TV. Nei, og for de som ikke har sett det, så er det altså et TV-program som nesten utelukkende baserer seg på å bruke webcam i stedet for vanlig fjernsynskamera. Ja. Og det viser seg at de aller fleste gjestene, eller de inviterer, eller har lyst til å stille spørsmål, de har webcam på sin maskin. Ja. Hvis jeg skulle bli intervjuet i Sveip, så vet jeg ikke hva jeg skulle gjort. Du har webcam på din maskin, du? Ja, hjemme, ja, men ikke på arbeid. Der har jeg ikke webcam på min maskin. Webcam. Men det som er med det Sveip-programmet også, er at de surfer rundt på alt det internett har å tilby av nyheter og så videre, men de surfer aldri på noe som jeg er interessert i. Nei, hva slags nettsider er det du sikter til som du savner hos Sveip? Sånn Pirate Bay og kjøpe Blu-rays og spillsider og kanskje litt lettkledde damer, ja. Altså sånne ting. De burde hatt et Sveip for den yngre garde, da. Eller? Jeg er klar, hvis det er et Sveip, vi begynner å stappe inn om sånne lettkledde damer, så undergraver du jo hele internett sitt. Ja, det er det. Ja, det tror jeg. Liksom, det er en fallitterklæring av det sjeldne. Ja. Hvis vi hadde hatt Sveip. Vet du hva, kanskje vi har Sveip. Kanskje vi kan være gjesteprogramleder i Sveip. Ja, kanskje vi kan være gjesteprogramleder i Sveip. Du, det er en idé. Jeg skal høre. Det er nesten en like god idé som at hvis vi får vaskebrett eller sixpack på magene våre til sommeren, at vi skal ta et fellesbilde på Homolulu, altså homosrona på Huk, den 19. juni, er det det? 19. juni, ja. Jeg er med på å ta bilder ute på Homolulu, men jeg tviler litt på at vi klarer den sixpacken. Ja, jeg har nesten gitt opp, og det merket jeg går da jeg stod og drakk fisefint øl og spiste kyllingvinger. Ja, det får du ikke sixpack av. Nei, du gjør ikke det, altså. Selv om mange hevder at noen retter gir deg større muskler, som for eksempel at spinat skal gi deg større biceps, det stemmer jo ikke. Nei, eller er det underarmer det skal gi deg større... Det er underarmer, og så er det da en liten tapp ytterst på albuen. Ja. Det er det jævla skipper nå, det er vranglæra der. Det er det dummeste jeg har hørt eller sett unger bli utsatt for. Det er det at du blir sterk av spise sin alt. Forbannet skipperen-konsernet. Det er noe tull. Ja, jævla dritt. Skipperen-konsernet. Ja, skipperen-hans-konsern. Ja. Bjørte, vi har ikke snakket så mye om hva du har gjort i går, men jeg regner med at du har spist sushi og sittet i sofaen din. Jeg har sittet i sofaen, men jeg spiste ris og laks i går. Og pasta. Nei, for jeg har kjøpt en sånn fire-pakke. Bare husk nå, altså, okay. Hvis det ikke er så veldig spennende, nei, så spennende. Må du ikke trekke det ut, for vi er allerede litt på overtid. Ok, og så trente jeg også. Nei, du løp med den løp sliten gamle mil. Kappen. En mil, ja. Trente du noen styrke? Nei, men jeg tenkte på det hele veien, men jeg løpte at Steiner helt rett. Jeg burde trent styrke. Så jeg på de andre som andre som tredje styrke. Ja. Men i går er jeg overbevist om at jeg så en som gikk med en litt sånn halvhare inn i treningsbuksa i går. Hei! Okay. Jeg tror vi stopper deg der, Bjørte. Nei, men jeg tror, da skulle du tatt opp det først. Ja, men poenget er at... Jeg så en fyr med en halvhare på treningsstudiet. Ja, greien var det at jeg er overbevist om at han hadde lagt inn... Det var ikke hans egen... En annen haring. Ja, nei, det blir feil å si det sånn. Men han hadde lagt inn en pølse. Han hadde lagt en pølse i treningsstudiet. Eller en avkutt. Det er gurk eller noe sånt. Kan vi bare roe litt nå? Ja. Her sitter vi og får til å si at det har ikke skjedd så mye i mitt liv. Det har vært litt kjedelig. Jeg vet ikke om hva jeg skal fortelle. Jeg har trent litt og sånn. Og så kommer du med denne fantastiske nyheten om at du har møtt en fyr som har en pølse under treningsbuksa. På SATS? Ja. Er det SATS? Nei, det er ikke SATS. Hva er det for noe? Nei, jeg vil ikke si det. Men er det hemmelig treningssenter? Sånn at ikke en fan skal komme og plage deg på treningssenteret? Nei, det er ikke derfor. Men det er bare, jeg er redd for å høre mer om Harlingen. Ja, nei, men grei. Jeg merker at jeg har ikke noe å gjøre på en nyhetsdesk, for jeg prioriterer helt feil. Ja, det merker jeg. Folk, de ville slått opp Harlingen med en gang, og så hadde det andre blitt sekundært. Ja, jeg skjønner det. Det der med laksen og ris, det er så kjedelig. En ereksjonshistorie, ta den alltid først. Ok. Ja. Dette her er Carolina Liar med I Am Not Over. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen på P3. Lunsj i det grønne, det finnes jo ikke noe som er bedre enn det, og det klarer DumDum Boys å formidle her på en så utrolig rockete måte. Selv synes jeg det å spise utendørs er noe av det verste jeg vet, ja. For da er det duer og fluer som blander seg inn i operasjonen min, og det synes jeg er mega irriterende. Ja, men hvis du skal være så heldig at du er et sted hvor du er litt fluefritt da, og ikke er så mye mygg og sånn, så kan det være veldig hyggelig. Men jeg liker ikke å sitte på pledd, for det er så knotete. Og så er det liksom nede, laverst på rakt.
rangstigen, både fysisk og mentalt, når du sitter på pledd. Ja. Det er bedre å ha da en benk med et bord foran. Ja, og så er jeg så fisevin at jeg liker ikke at pleddet mitt får grønske på seg, eller blir, altså, sitter på en sånn hundebæsj som er tatt vekk. Altså, tar vi ikke hundebæsjen, så er det fortsatt litt hundebæsj igjen. Man skulle legger styrt dette med fjernet. Ja, men jeg tror du kan få sånne, sånne piknikpledd som det er sånn plast under. Er det sant? Og så er det pledd liksom på den andre siden. Er det, yes. er det da blir det fuktig ræva igjen, ikke sant? Da blir fuktig ræva. Ja, det kan godt tenkes. Ja. Og når du begynner å klø ræva av fukt, sånn som du ofte gjorde for meg da jeg satt på tentamen på videregående, ja. Og måtte gå tidligere nettopp fordi det stakk sånn i rumpa mi. Ja, da må du skifte underbukse. ikke ta den tonen til meg, for det er ikke dirt i min underbukse. det er ikke dirt, det er bare litt fukt, Bjørte. Ok. Men det var jo noen jenter, husker jeg, de stilleste jentene hadde ofte med seg pute, og jeg husker, altså på tentamen, og jeg husker jeg var misunnelig, men jeg tørte jo selvfølgelig ikke som den utrolig barske fyren jeg var da jeg gikk på både ungdomsskole og videregående. Altså, jeg kunne ikke ha meg pute. Nei, da outer du jo at du har hemorrider. Oi, vel, ja. Ungdomsord? Kult. Alarm. Ungdomsordalarm. Jeg bare si det at det at de stilleste jentene tar med seg pute, og på den måten igjen kanskje forbedre standpunktkarakter, nettopp på grunn av at de har sittet lenger på tentamen eller eksamen, det viser jo at de i utgangspunktet er smartere enn de som ikke har med pute, og fortjener en bedre karakter. Ja, faktisk. Men det tror de kanskje sensorene satt og noterte hvem som hadde pute. Sensorene, mener du vel? Sensorene satt og noterte hvem som hadde pute, tenkte, ja, det skal telle noen ekstra poeng. Hvis det for eksempel står mellom meget og meget min, så tenker du, hvis du har med pute, så får du meget. Fy søren. Vi får inn veldig mange gode tekstmeldinger. Fortsett med det, takk for det, bra skal nevne her. Fikk en mail her det, som, altså, vi som jobber i Petre, vi har et felles ansvar for at hele kanalen går bra, og også nettsidene våre. Så det er en som er vaktsjef på Petrenet. Vaktsjef, hva er det? Jeg vet ikke, det er det jeg er. Jeg er også vaktsjef, men jeg vet ikke hva det er. Men det er også et nettmøte med Thomas Seltzer fra Trygdekontoret. Nei, og Torbjørn da, klokka 12 på nrk.no/p3. Så det kan man gå inn og stille spørsmål til Thomas. Jeg har jo selv vært med i dette fjernsynsprogrammet. Stemmer det, det var jo går også. Ja, stemmer. Og du så fjernsynsprogrammet senere. Var det bedre når jeg ikke var der, eller var det dårligere når jeg ikke var der? Altså, jeg vil jo alltid tenke at det du er med i er det beste av alt i hele verden. Tusen takk for det. Selvfølgelig. Jeg blir nesten å gråte, bare nesten. Ja. Men jeg må likevel si at jeg synes programmet i går var et takk bedre. Det fløyt bedre. Nei, men det fløyt bedre. Men det har jo med da erfaringen til programledere å gjøre, og ikke noe med gjestene å gjøre. Jeg kunne selvfølgelig gjort mer. Jeg, altså, det, Thomas Seltzer gjorde du kunne ikke gjort mer, Tore. Thomas Seltzer bærer mye av det programmet. Selvsagt. Der er navnet. Ja. Så han bar programmet bedre i går enn han gjorde forrige gang, og det bar programmet preget av også. Ja. Det var kulere, hvis jeg kan få bruke et ungdomsord. Det var ingen kulere i går, ja. Mm. Ja, men det var ingen der som var så kule som deg. Nei, det var ikke det. Nei, gjestene, det synes jeg på ingen måte. Han er gulve. Han telttesteren og godt rocker. Det er bare en slags kombinasjon av det. Det er rart, altså. Det er rart. Jeg tror ikke han hadde tatt medisin i sin i går. Han hadde til og med en tatuering av Dilbert. Og det synes jeg er døvere enn Bamse være den sterkeste bjørn. Ja, si men likevel, ja, det er i samme land. Det er i samme land, helt klart. Han har prøvd å dekke over med å ta mange flere. Det har ikke du gjort. Nei, og det kommer jeg nok aldri til å gjøre. Og det skal du ha homasj for, hvis jeg kan bruke et ungdomsord. Jeg vil ikke lov. Nei, homasj et ungdomsord. Det er ikke et ungdomsord. Er det ikke et ungdomsord? Nei, det er ikke et ungdomsord. Nei, skal jeg prøve å oute litt mer ting etter hvert? Kult at du bruker sånne ord. Ja, det kom fra deg, da. Ja, så kom en bardus på, ja. Som ikke er et ungdomsord. Vi skal lytte til norske bandet I Was A King. Dette her er Norman Bleik. Det vet jeg ikke hva det betyr, men... Det er et ungdomsord. Det er et ungdomspåfunn. Ja, det er et påfunn. Etter det skal du få høre hvordan det går med Egil på NRKs datasupport. Dette er radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Gulldata-support. Hallo, Bjørte fra P3 som ringer. Hallo. Jeg har et lite problem med PC-en igjen. Shit! Ja, jeg får ikke opp volymen liksom. Jeg hører noe, men det er veldig, veldig lavt. Holy Maloney, ass. Jeg luller på meg selv der jeg sitter, ass. Fy.
La meg stille et enkelt spørsmål, Kjøstis. Hvis du våkner opp en søndag morgen med kukost, hva gjør du da? Alternativ 1, prøver å vaske kuken med såpe og litt lunka vann? Eller ringer du verdens fremste kukostprofessor og ber han ta med seg en delegasjon for å kikke på problemet? It seems to me, Mr. Kjøstheim, that you have a case of cock cheese! Hva gjør du? Nei, jeg vil vel sikkert prøve å bare skylle det av med litt lunket vann, tenker jeg. Ok, all right, da er vi så langt. Altså, hvis du blir med på et lite tankeeksperiment nå, noob, så ser du for deg at jeg er kukosteksperten, og det at du ikke får høyere volym på PC-en din er selve penis-jarlsbergen. Skjønner du tegningen, Bjarne? Forstår du essensen i det jeg så billedsterk prøver å fortelle deg? Jo da, men hvis ikke jeg kan få ordne det på egen hånd, så har jeg jo fått beskjed fra mine nærmeste ledere om at jeg skal ringe til dere. Kaki motherfucker. Altså bare fordi du jobber i Petre så kan du ikke behandle folk som bikkjespy. Altså vi som jobber på datasupport har følelser vi også. Vi er helt vanlige folk som spiser taco i helgene, tar bussen til jobben og har 5 ukers ferie. Altså hvorfor jobber du i det hele tatt i radio? Er du utdannet radiohumorist eller sånn? Jeg spør deg. Nei, jeg gikk bare på folkehøyskole på en medialinje og så har det bare balla på seg. Noob ass. Så du sier i prinsippet at hvem som helst kan sette seg bare mikrofonen og bare bable og skravle i vei? Ja, i prinsippet. Men kanskje man må lage en pilot først? Lol, ass. Det er så sinnssykt ironisk at du, en gammel fyr, et lik, jobber i P3, ungdommens egen kanal, mens jeg har minst 40 kompiser under 30 i min nærmeste omgangskrets, som er 2 terabyte morsommere enn deg og hele den jævla redaksjonen din. Ta en tilfellig kompis av meg. Simen Holm Agerbakk kom fra Skjetten, jobber som innkjøpsansvarlig for McDonald's. Det er blant annet han som lanserte McLaks i sin tid. Stor suksess på Mac'eren, du har sikkert spist den. Nå jobber han forresten med en ny burger som kommer til våren som heter McNapoli, hvor man stapper hele det italienske kjøkkenet inn i en eneste dobbeldekkerburger. Han er genial, men ikke minst er han jævla kreativ. At det var morsom da. Jeg husker en gang han skulle i bryllup da, så kom han i skidress på rulleski med motsatt hanekam, skjønner du? Altså, der hanekammen egentlig skulle vært, så var det helt barbert, men på hver side så var det masse hår, ikke sant? Jeg ler meg ihjel bare jeg tenker på han, ass. Lull, ass. Nå får ikke han sitt eget radioprogram på P3. Det lurer jeg på. Ja, du får få han til å søke deg, vet du. Lite! Jeg skal gjøre det da, kjøtt deg! Lite! Ok, ja, ha en fise fin dag da, Egil. Kula Fritz, jeg kommer opp og ser på volyminnstillingen dine. Nei, du trenger ikke komme opp. Prøv å stoppe med. The Wombats med Moving to New York. I radioresepsjonen på NRK P3 med Steinis, Tores og Bjartis. Og utenfor nå, Tore, så du påpekte seg, det snør nå så inn i hampen. Ja, det piles ned, tror jeg, faktisk, om jeg ikke tar helt... Det var for noe? Det piles ned. Det piles ned, ja. Mm. Men nå snakker vi om hoved... Det lave ned, vil jeg sagt. Ja, snakker om hovedstaden. Hovedstaden nå. Hvis du bor utenfor, ja. Så synd. Jeg vet ikke hva slags vær det er der. Nei. Trafikken har ikke vært perfekt heller i dag i hovedstaden. I dag har det slitt litt i hovedstaden. Med T-banen og sånn. Mm. Men generelt landet over så har været vært greit, og trafikken har også gått som normalt, bortsett fra et par tilfeller, et par trafikkuhell i morgentimene i dag. Det kan man si. Man kan si det, vet du. Man kan si det. Ja. Ja. Nå sport. Nei, åndvendig spalt. Ok. Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjons åndvendig spalte. Takk for det. Nå lovte vi å lage en ny jingle til denne uken. Ja. Det har ikke jeg hatt tid til. Det tror jeg lytterne har forståelse for. Jeg har mye å gjøre. Ja, du jobber med kunst. Jeg jobber med kunst. Under construction kan vi si at det er. Altså, ja. Du holder på med noe greier. Sett et par sånne sperringer opp rundt denne spalten, for her jobbes det. Vi går i gang. Og Bjarte, du skal få lov til å begynne i dag. Jeg skal begynne med en som Tore nekter å lese opp, så jeg skal ta en egg. Fordi du synes den er gøy, og Tore synes ikke det var så gøy. Det er ikke min humor, rett og slett. Dette kommer fra Stian Løven, eller født i Løven. Hørt at de skal begynne å lage biler i Porsgrunn. Jaha. De skal lage porselensbiler. Ja. Porselensbiler. Jeg skjønner. Folk skjønner det, i hvert fall. Det er ikke så vanskelig å forstå, det er det ikke. Jeg kan ta en som er mer min type one-liner, hvis det er ønskelig. Ja. Yes. Kanskje ikke alle synes det er så morsomt heller, men nei. Folk er forskjellige. Det er fra Jan Erik på Bærum Post og Vannlandeverksted. Hei, Jan Erik. Hallo. Han skriver, hvem er Norges kåteste idrettsutøver? Ja, det er typisk deg, Leinar. Ja. Er det litt typisk meg? Typisk store løgner, ja. Ja, jeg kan fortelle at det er Katrine Larsåsen. Hun må ha flere meter stav om dagen. Jeg regner på den stavhopper, da.
Ja, vi får bare anta det, for jeg bare får anta det. Ja, den synes jeg var gøy. Den var grov, men godt innenfor. Grov, men dog så morsom. Ja, dog så morsom. Gammelmannsord. Da tar jeg en her fra Arne Olavs one-liner-trykkeri. Oi, er det brunt? Ja, var det jeg lurte på også. Det har vært fantastisk hvis han er med oss. Han er ikke helt med oss, Arne. Han er ikke død, altså. Nei, men han er ikke, likevel ikke helt med. Var du usikker? Tror du han var død? Nei, jeg tror ikke han var død, men han er ikke helt med. Nei, han er ikke helt med, nei. Men han, det overrasker meg hvis han som har skrevet det her. Det er ikke kona hans, er ikke helt med, hun heller. Nei. Men da tar jeg one-lineren fra Arne Olav. Vær så god. Kult. Hva er det minst homofile transportmiddelet? Det vet jeg ikke. Nei. Dette her, nå, her legger man godvilja til. Heteroeng! Oi, for der, den leste jeg annerledes. Den leste jeg også annerledes. Ja, for det skal være Citroën skrives litt på samme måte. Nei, heteroen. Jeg tror ikke det skal det. Ja, altså, du må kose deg med din måte å tolke denne morgenen på. Jeg tror svaret er heteroen. Altså, i metroen. Ja. Eller heteroen. Jeg trodde det var heteroen, som i Citroën. Det tror jeg ikke han var klar over selv, at han har skrevet men, det dobbelt. Men fransk uansett. Metro. Ja, fransk er det. Fransk, ja. Dobbelt poeng. Altså, metroen. Heteroen. Nei, det var interessant. Det var interessant. Veldig interessant. Det er tolket på forskjellige måter. Ja, det er gøy å se at det kan skje. Jeg skal ta en litt grovkorn her nå, som jeg synes er innenfor, og ganske morsom. Den kommer fra Ferdinand. Ja, Ferdinand, dette er denne Ferdinand vi har snakket om tidligere, som har sendt inn så mange vitser til oss. Ja, hjertelig tusen takk. Her får du en. Hva er likheten mellom et sidesprang og en flaske salo? En liten... Ja, jeg vil jo svare. Så gir man litt betennelse. Ja, la folk få fordøye premissa her. For å synke inn. Mhm. En liten sprut er nok, og det blir en helvetes oppvask. Ja, nå mener jeg da... Eller en liten sprut er nok, og det blir... Jeg skal ikke ødelegge noe som helst der, men jeg mener at det må ikke en sprut til for at det skal kvalifiseres som et sidesprang. Nei. Altså, mannen må ikke ejakulere for at han skal ha vært utro. Nei, mener jeg da, men ja, okay. Der strides de lærde helt utrolig mye sikkert. Ja, det er nok sant. Er det tungekyss som er grensen? Det er tungekyss som er grensen. Hva med en lang og god klemme? Nei, det får gå. Det får gå, ja. Det spørs hva du mener med det. Hvis du tenker, jeg elsker henne når du klemmer henne, ja. Så er det å gå. Det er det verste. Nei, men hvis det er en lang god klem i forbindelse med begravelse eller noe sånt, da går det greit. Det går nesten tunge kyss også, da, kanskje. Altså, hvis det er en mann da, som har dødd i et par, og så klemmer du liksom enken veldig lenge. Du legger jo en visitkortet ditt for å si det på den måten. Hva mente du med det? Har det med sprut å gjøre? Hva sa du? Det er ikke noe med sprut å gjøre. Ingenting med sprut å gjøre. Nå snakket vi i en begravelsesetting, gjorde du ikke det? Jo, altså, mente, mannen er død, og du gir henne en lang og litt for lang og god klem. Ja. Og legger en visitkortet. Jeg tar en her fra Remi Myrvold, en fast innsender, sender oss hver fredag lettkledde piker på e-post. Hei, Remi. Hei, Remi. Hyggelig at du også kan bidra på i one-liner-spotten. Og han skriver her, prøv meg på one-liner som muligens har blitt tatt før, men... Ja, men det gjør ikke noe, Remi. Jeg har ikke hørt den før. Og her kommer han. Vi strøkte i norsk, men det lodde vi av. Jeg har ikke hørt den før. Nei, jeg har aldri hørt den før. Åja, da kommer det en sang. Da er det pause. Det er pause. Lili Ellen står for pausemusikken her i radioresepsjonen. Dette her er The Fair. P3. Hører du på P3? Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjons one-liner-spalte. Takk for det. Jo! Ja da, ja, vi er i gang igjen. Det er helt overveldende å se hvor mange som har bidratt i dag. Og hei til alle sammen. Hei. Bare si hei til alle som hører på nå. Hallo. Hei. Det er sjelden vi gjør. Ja, det er veldig sjelden. Hallo til sammen. Ja. Toresan? Jeg lurer på om jeg skal ta to voldtekstlinere på rad, ja, hvis det er mulig. Det er ikke noe så ille gærent, altså, hvis jeg skulle sagt det som de gjør det i Østfold. Kan du si det sånn, kan du ha en advarsel til de som har... blitt voldtatt i nær fortid, eller familie til de som har blitt voldtatt i nær fortid, ikke ta dette med en klippesalt. Hvis du har blitt voldtatt i løpet av de siste fem årene, så vil jeg ikke anbefale å høre disse. Okay. Men det er altså fra Audun, den Hei, første. Han skriver, hallo. Hva er voldtektsforbryternes favorittbrus? Det er det ingen som vet. Det er Schweppes Rape-soda. Og så slenger Ole med cowboybuksene seg på. Hva er voldtektsforbryternes favorittbil? Rape-soda. Nei, feil, det er brus. Suzuki Vitara. Ja. Men kunne gjort om de der til å ikke være, altså det er i hvert fall noen andre der, kunne vært noe annet enn en voldtektsrener. Bare en raner, en kvinneraner, for eksempel. Ja. Skulle ikke være, ja, greit. Vi skal ikke ta flere voldtektsrener i dag. Nå er jeg ferdig med det. Ja. Jeg kan ta inn fra Mari og Katinkas one-liner hjemmekontor. Hei, Mari og Katinka. Hvilken snacks er den mest rocka? Rocka snacks.
Pass. Johnny Cashew Nuts. Ja. Ja. Du liker de søte. Ja, du liker de søte. Det er bra, da. Eller salte, da. Ja, eller hvis, ja. Ja, jeg tar en e-post her fra de sju fjell som online er presseri. Jaha. Og de skriver her, har funnet på selv og greier, så er det her. Så fantastisk. Hva gjør kannibalen som vil ha krydder på maten? Eller i maten? Nå må jeg tenke, han bruker et eller annet fra menneske. Mm. Er det han kan drysse fra menneske? Nei, vet du, jeg klarer flass. Ikke. Ja, er det flass? Hvorfor? Nei, fordi han liker menneske da. Nei, og utifra min skepsis så kan dere forstå at det var ikke riktig svar. Ja, jeg merker det. En kannibal, når han vil ha mer krydret mat, spiser en mann på steroider sånn at maten blir sterkere. Ja, det var lurt. Da kan jeg ta en som er fra Duen, fra det lille stammesamfunnet utenfor Göteborg. Hei, Duen. Hei, Duen. Høres helt absurd ut, men gøy for de aller nærmeste, og det må de andre tenke litt på. Ja. Vedkommende skriver, hva er israelittenes, eller israelernes da, favorittkampsport? Å nei, den hadde jeg lyst til å ta. Synd, for den tar jeg. Ja, nei, hva er israelittenes favorittkampsport? Ja, du vet jo. Jeg vet det. Jeg sier det nå. Ja. Jødo! Midt i blinken. Jeg tar den her, ja. Eller er det deg, Bjørte? Det er bare på å ta en du tar den her, ja. Det er fra Bartebyen, datasupport og enlinjeri. Hei, Bartebyen. Et regnmat til Trondheim. Helt sikkert, eller områdene rundt. Hvilken skole innfrir minst til muslimers forventninger? Altså, du blir skuffet når du begynner å gå der? Ja, for de tror det skal handle om noe helt annet. Å ja, ok, jeg begynner å ane konturen av noe her. Ja, ja. Nei, jeg vet ikke. Steinerskolen! For de forventer jo steining hele tiden, ikke sant? Muslimene, ja. De er, alle muslimer steiner hverandre. Ja. Hva er det du sier for noe? Hæ? Og så kaster de stein på hverandre. Hvertfall et grunnkurs i steining er det vel mulig å få. Det er vel regler rundt steining også i blant muslimer. Tror du tenkte at muslimene skal begynne på steinerskolen, og så er det liksom, forventer de da en treårig utdanning da, i steining? Det er lang tid, altså. Nei, jeg skulle jo klart lære steining på, ja, la oss si et kvarter, 20 minutter. La oss si du har to timer steining mandag morgen, og så er det vanlig norsk, engelsk, matte, gymnastikk eller eurytmi da, de andre dagene. For det som er vanskeligst med steining, det er jo det å treffe blink eller treffe det man skal. Vi kaller det ikke for blink, vi kaller det bare for personen som skal steines. Vi kaller det bare for hodet til en kvinne som har blitt voldtatt. Ja. Det var... Husk da at muslimer er noe annet enn fundamentalister. Det er ikke det samme, nei. Altså, muslimer er en relativt hyggelig religion, har jeg hørt. Ja. Jeg skal ta en fra en anonym, jeg. Ja, det må bli siste før det blir pause. Ja, hva heter dekkkongen som alltid betaler sine ansatte lønner de skal ha? Tommy Tariff. Ja. Den kan folk gjette seg til selv, da. Ja, okay. Såpass enkelt. Nei, da beklager jeg, Børte. Ja, fy søren, jeg trodde jeg skulle komme med et poeng der. Ja, men folk skjønte at du la opp premissen. Jeg la opp en smash. Ja, for å plasse på såret, Børte, skal du få en radiosifron t-skjorte. Åh, så kult. Og så skal du føre favorittsangen din, Knocking on Heaven's Door. Guns N' Roses. Radioresepsjonen. Altså, det var Howl. Ja. 1975 het den. Det året jeg ble født, for snart 34 år siden. Ja, du har jo bursdag til uka, ja. Og det er jo helt utrolig å tenke på. På tirsdag. Ja. Husker du hvilken dato, Tore? Ja, det er den 24. februar. Mm. 24. februar 1975 kom en slank liten baby til verden, som viste at han spiste seg stor og sterk. Han trente jo en del også. Det var senere i livet. Litt sent i livet, faktisk. Han spilte vel fotball litt, men var da keeper, og det er jo ikke trening. Nei, keeper er bare å vente på at ballen eventuelt kanskje kommer mot deg en gang. Ja, faktisk. Vil du ha gavene levert hjemme, eller vil du ha de her på jobb? Nei, jeg kan godt ta det på jobb, altså. Ja. Så man blir liksom ferdig med det. Har du noe i tanken, eller? Hva du skal kjøpe? Jeg har noe i ærme. Ja, har du det? Du har kort ærme, jo. Ja, nei, jeg har ikke sånn bokstavlig talt. Nei, det er noe på gang. Ja. Jeg har heller ikke bokstavlig talt en gave i ærme. Nei. Bare så det jeg har sagt. Okay. Hvertfall ikke nå. Ikke heller. Nei, jeg venter hvertfall til tirsdag i så fall. Mm. Vi er radioresepsjonen, og er det i 54 minutter til. Jeg er vel det når du slutter også. Er vi det? Jeg merker det når jeg er ute og går, så hender det at folk sier, det er deg fra radioresepsjonen. Ja, det stemmer det. Mm. Det stemmer det, det er jeg fortsatt. Det som er så skummelt med radioprogrammer, skal jeg fortelle deg hva det er? Ja, det må jeg fortelle. Det er at i det vi på et eller annet tidspunkt slutter, altså vi ikke bestemmer oss for å gjøre noe annet enn å ha radioprogrammet her på P3, så glemmer man veldig fort.
Og det skjedde... Vi eller folk nei, lytterne. Rundt? Lytterne glemmer oss, ja, selvfølgelig. Ja, man husker liksom kanskje bare... Altså, sånn som når Karate, for eksempel, som var et av de største programmene på P3, så liksom slutta de, ha det, takk for oss. De kjørte helikopter inn i solnedgangen på Kvartfestivalen, husker du det? Jeg husker det som det var i går. Og så gikk det liksom, faen, jeg savner Karate, men så går det fort over, for så kommer det noe annet, ikke sant? Ja, ja, det er... Sånn var det med Irma 1000 også. Men det glemmer ikke jeg, altså. Nei, det var space av humor, ja, altså. Jeg, det var midt i blinken for meg, altså. Sier du det fordi sjefen din heter Barbara Jan? Heter sjefen min Barbara Jan? Og ja, ja, riktig, ja, fordi hun var deltaker i det radioprogrammet. Mm. Nei, jeg gjør ikke det. Jeg synes bare at det programmet var helt speisa, og det synes jeg var jævlig kult gjort. Ja. Are Odin også, husker du det? Ja, det var også litt speisa. Ja, nei, det var ikke så speisa, men det var også mega populært, og så tok vi over deres sendetid, og folk bare, fy faen, få tilbake Are Odin, vi har lang her, alt det grønner tilbake. Og de der radikale meningene til Are, som han fortsatt har. Venstre-radikale, tenker du på? Men nå har, hender du av... Og så tok vi over, og da var det sånn, noen hatmail og sånn første par dagene, og så er det, hallo, velkommen til det. Men det, jeg tror ikke de kommer til å glemme dette programmet så fort. Nei, hvorfor ikke det? Nei, jeg tror ikke det, altså. Jeg tror det kommer til å henge ganske lenge. Jeg husker til og med vi fikk en melding fra en som sa at nå, det var faktisk bare forrige uke, tror du, at nå var vi like bra som Are Odin. Ja, men ikke like bra som Irma 1000. Nei, det skal det mye til. Så det er fortsatt mye å leve opp til. Excel liker også for å være bra, og det også har blitt glemt. Ja, men ja. Men herreavdelingen har ikke blitt glemt. Ja, men det går fortsatt. Ja. Så det kan man ikke glemme. Jeg prøver å fortrenge det, men jeg klarer det ikke. Det var litt selvinnsikt, forhåpentligvis, fra vår side. Beklager at du som hørte på måtte være med på denne lille reisen i selvinnsikt her i radioresepsjonen. Vi skal ha radioresepsjons kunstspalte mot slutten av sendingen i dag. Ja, og jeg må si at som de foregående gangene, jeg er meget fornøyd med mitt produkt. Ja, som kunstner så forbeholder jeg meg retten til å si «jeg vet ikke». Jeg synes det er greit, men jeg kan ikke si at alle skal elske det. Nei, det er sant, det kan man jo ikke. Jeg tror at alle kommer til å elske mitt kunstverk, men jeg må bare si at du kan høre det og se det. Kan se det? Ja, på Kunstindustrimuseet nå i helgen. Du tar på deg en maske av en beskyttende maske. En revemaske, se som reve. En slags ansiktsmaske da, for å få huden mye mykere og bedre. Nå gjøner du det enda mer til. Det er ganske provoserende. Ja. Okay. Er det kunst i seg selv det du driver med? Ja, kanskje. Kanskje noen mener det kunst. Du er liten av vekst, Bjørte, og du er ganske gammel og senete. Og men det er ikke alt som er like usikker. Lite på meg. Nei, det er det jeg mener. Men jeg tror nok... Hva sier du? Hva sa du? Ingenting. Snakker du om pungen til Bjørte nå? Nei. Han snakket om den andre delen. Andre pungen? Nei, den... Rumpa? Foran pungen, da, kan du si. Forpungen? Ikke noe foran pungen. Jo, den er jo... Skjønner dere hvorfor vi er prisvinnende program? Jeg har en viss forståelse. Jeg er ikke alltid jeg forstår det. Vi skal ta en runde til med one-linere etter Kevin Rudolph. Og Kevin Rudolph, det elsker folk som går på Mysen videregående skole. Det fikk vi beskjed om på fellesmøtet på tirsdag. De elsker også Lil Wayne. Dette her er Let It Rock. P3. Hører du på P3? Heisan, heisan, og hjertelig velkommen til radioresepsjons one-linerspalte. Takk for det. Show! Jeg tror det er min tur nå, fordi du ødela min forrige one-liner. Det kan jeg godt gå med på. Yes. Denne kommer fra Heisman Upper. Heisman Upper, det skjønner jeg ikke. Nei. Hallo. Nålestikshumor bare til Heisman. Yes. Vet du hvorfor kenguruer hater regnvær? Fordi, da kommer svaret. Ta en liten pause der. Yes. Sånn, nå. Fordi barna er nødt til å leke inndørs. Nei, midt i pungen. Ja, de leker pungen. Da tar jeg en e-post her fra Don Møte. Hei, Don Møte. Og han skriver her, denne godbiten fikk jeg i en e-post av den danske sjefen min, altså det er Importliner, importert fra Danmark da. Så han jobber i et multiskandinavisk selskap? Det ser ut som han jobber i en bedrift som heter Gmail her. Nei, det er ikke du. Vi går på nett og ser hva det er for noe. Neida. Jeg jobber sikkert i Maersk. Eller noe sånt. Marsk, tenker jeg. Nå kommer den, Bjørte. Bare gjør deg klar. Hva er likheten mellom Osama bin Laden og en kvinne der vi giver god sex 4 ganger om dagen hver dag? Litt problem med språket, men jeg skjønner så vidt hva du prøver å si. De er umulig å finne. Nei, de danskene var. De er mye morsommere enn oss. Ja, mye morsommere enn oss. Se på alle de danske kjente komikerne. Ja, ikke sant? Nei, gutt, ja. Jeg skal ta en fra Peder i Perth, og det kan virke som han da er i Perth,
Australia, vår australske favorittby, eller vår vennskapsby. Og det er der kenguruene også holder til. Samme som kenguruene. Er Perth vår vennskapsby? Er det det denne uken? Ja, jeg trodde da, jeg kan i hvert fall ikke være Canberra, Melbourne eller Sydney. Jeg vet at det er, vi har i hvert fall 19 fans i Australia som befinner seg der, as we speak. Jeg tror det er et nydelig område. Ja. Hey Perth. Han skriver, hva er en prostituert du ikke klarer å vekke? Eller, ja. Ja, nå har de, nå, han skal ikke klare at vi har ikke prostituert lenger i Norge. Nei, så jeg kjenner ikke til. Det problemet er vi kvitt, heldigvis. Ja, takk og lov for det. Nei, det du kaller en prostituert du ikke klarer å vekke, det er... Komatøs. Eller komatøs. Komatøs, ja. Hva er komatøs da? Det er å være i koma. Du er ikke helt med på kunnskapsnivå i dag. Nei, kunnskapsnivå er jeg ikke helt med på. Ta den med heteroen en gang til. Jeg har lyst til å ta en annen her. Nei, nå, ikke vær sånn mot meg. Ikke vær sånn mot lederen og din egen bror. Jeg stryker det fra protokollen. Vi tar en fra Simon, han er 18 år, født på Bondegård ved Ole Vig Sprit og Wonlander Brenneri. Har han lov til å drikke sprit når han er 18? Ja, du har lov til det. Hvis det er ditt eget, hvis du lager det selv. Stopp. Hva var den tyngste drittjobben i steinalderen? Det var vel, jeg vet ikke, bøddel eller noe sånt nå. Ok, ja, kjente mentalt, steinalderbødlene? En bøk kanskje kjente selv om de hadde bødler. Mener du at det ikke fantes bødler i steinalderen? Så på en jønete one-liner-måte så kan du si at det finnes bødler i steinalderen, for det finnes... Det er det riktig svar? Nei, nå kommer det svaret. Hva er den tyngste drittjobben i steinalderen? Å gå med avisa. Vi hadde vel ikke aviser heller. Nei, antagelig. Det var for å være morsom. Jeg skal ta en egg fra Eva Elida. Hei, Eva Elida. Hei. Hva skjer om du gir en albino en på trynet? Får du blåveis da? Liksom? Nei, hvitveis. Det stemmer vel ikke, eller kanskje du gjør det, jeg vet. Jeg har aldri slått en albino, aldri slått noen egentlig. Nei, ikke heller. Jeg har en litt sånn zen-aktig one-liner her, er det lov? Altså zen eller sen? Zen. Ja, riktig. Nei, kom igjen. Det er Smanøpper igjen. Hei, Smanøpper. Samme fyr som i stad, ja, som hadde da denne med kenguru. Ja, faktisk. Han er kreativ. Måtte vinden du føler i ryggen skyldes noe annet enn ertestuingen du spiste til lunsj. Oi, sant! En zen-aktig liner. Da skal jeg ta en helt vanlig basic liner. Vanlig liner, ja. Og det er fra Carl Erik fra Stavanger. Hei, Carl Erik. Og han spør, stiller spørsmålet, hva er likheten mellom et pizzabud og en gynekolog? Er det noe som vet det? Noe med lukt, noe med reker eller noe sånt? De har begge jobb. Begge har jobb, det er riktig. Det er flere, tydeligvis flere likheter, altså. Ja, det er flere likheter, men ute etter en spesiell likhet her. Som er litt morsom også, kanskje? Ja, antageligvis. Begge kjenner lukten, men ingen får smake. Ja! Men det er vel det som ting som skiller de mer, det er vel at gjerne på slutten av dagen, så får jo pizzabudet lov sikkert å bare høgge inn på det som er en rester, ja. Men det får ikke gynekologen. Du gir deg men selv en trommel for den. Jeg regner med at pizza begynner å prøvesmake litt innimellom, tror du ikke det? Ja, det var litt det jeg sikta til nå. Okay. Vet du hva, jeg har litt i samme leia, så har jeg lyst til å ta en engelsk en her fra Herjet Herje, unnfanget på studentveka nå, født i Pingves året. Ja, akkurat, ja. Kult, kult. Og dette her handler også om, om lukt. Ja, ok, og dør. Og spørsmålet er som følger. What's green and smells of pork? Nei, den er for vanskelig for meg. Ja. En gammel gris eller noe sånt. Hva sa du? Nei, ingenting. Ja, det kunne vært en gammel gris. Med grønne hender, kanskje? Ja. Grønne fingre. Skjønte du den? Nei, det var ikke svaret. What's green and smells of pork? Kermit's finger. Ah, oi, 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 da tar man utgangspunkt i, eller i hvert fall så gjør Terje deg at ta utgangspunkt i at Kermit har fingerprint i spillet. Ja, ja. Men det er jo det han gjør. Ja, ja, det han, ja. Ja da, jeg vet at det er det han gjør, og det tror jeg folk skjønte. Yes, og hvis de ikke skjønte det, så var det ikke noe vits for deg å skjønne det. Nei. Så snakker jeg direkte litt her. Jeg kan ta en her som... Er det siste, eller? Ja, det er ikke opp til meg. Jeg styrer ikke dette programmet. Du gjør ikke det, da? Og det, jeg skal ta den som er fra... Det er litt sånn... Jeg vet ikke hva slags liner dette er, men det er fra Vote on the Smoker, kaller han seg selv. Ja, den er fin. Den gleder jeg meg til. Ja, det er litt til ettertanke-liner, det da. Hva er de eneste pengene Mette Marit har tjent selv? Hun har ikke hatt så mange yrker, Mette Marit. Nei. Hun har jo apanasje, eller hva det heter for noe. Ja, det er ikke lønn. Du gjør det ikke fortjent i apanasje, det får du bare fordi du er heldig. Du skatter ikke av apanasjen din. Shit, er det skattefritt? Er det skattefritt? Ja, ja, ja. Nei, de eneste pengene hun har tjent selv, det er nok lærepenger.
Oi, sånn. Jeg synes den er litt morsom, men det er på tide å legge det bak seg. Se hvor mye fine ting Mette-Marit gjør nå. Ja, hun er ambassadør både her og både der. Kan ikke jeg få ta en til? Jo, da må jeg få ta en til. Ta en fra Hugos Atom og One-Liner Spalteri. Hei, Hugos Atom. Jeg tror ikke dette er navnet hans. Å nei, Hugo. Ja. Hva må du si for å komme deg inn på Tine Meierier? Er det ikke sånn adgangskort og sånn? Må du si noe? Nei, du må si noe. Det er trylledøra. Du må si kesam, kesam, lukk deg opp. Da tar jeg sleng på den siste. Ja! Torkjell, hva liker selvskaderne til middag? Jeg vet ikke. Raspeballe! Der setter vi punktum for One-Liner-spalten i dag. Tusen hjertelig takk. Si ha det fra One-Liner-spalterommet som vi er i. Ja. Tusen takk for alle som har bidratt og, både på SMS og på e-post. Dette er veldig morsomt, i hvert fall for oss. Ja, vi har det veldig moro selv. Jeg håper det er en trøst for mange der ute. Håper noen der ute også. Altså, det smitter litt over på dere. Det er ikke så viktig for meg, men det er hyggelig. Greit. Jeg synes det er viktig, Steina. Ja. Det er kjempe. Er det overlater vi musikkvalget på P3 til deg. Vær forsiktig med oss. Du er sjef. Legg inn dine sjefslister på nrk.no P3. Du er sjef. I P3-fredag, P3-lørdag og P3-søndag. Dette er Radioresepsjonen. Ja, nå skal jeg se et øyeblikk. Radioresepsjonen på P3. Vet du hva? Fy søder, altså. Jeg elsker den låten her. Ja, kjempetøff. Jeg er jo sånn gammel raver, vet du. Du var jo på Hyperstate og hørte på to Prodigy 2 på rad. Nei, det var ett år pause. Men jeg gikk gjennom litt sånn der musikksmaken min fra da jeg var sånn 16, 17, 18, 19. Når gjorde du det? I går. Ja, og så var jeg på YouTube og så noen gamle videoer og sånn. Og jeg er ikke noe sånn, sånn type som var sånn, ja, jeg elsker Kiss og AC/DC og Iron Maiden og sånn. Du var ikke noen musikkkonnoisseur da du var ung. Hva sa du? Du var ikke noen musikkkonnoisseur da du var ung. Jeg vet ikke hva det betyr. Nei, men da sier jeg det til lytteren, og så kan du fortsette din prat. Ja, hvor mange lytterne tror du vet hva det er da? 60-70% sånn trent. Du overvurderer, men det er greit. Det er altså minimum 50 da. Men jeg var i hvert fall, jeg likte sånn dansemusikk som Two Unlimited og Army of Lovers og sånn skikkelig dritt. Sandra likte du også. Sandra, ja. Hva heter den der låten du hadde kjærlighetssorg til? Det var Obsession. Det var Army of Lovers, Lovers. Ja, Army of Lovers, ja. Det var en ordentlig sterk låt, da. Ja, men det var liksom sånn, og Technotronic og sånn, det var det jeg hørte på. Så jeg kan jo ikke være sånn kul, sånn Asbjørn Slettemark-kis nå, og si bare, jeg har alltid elsket AC/DC og Iron Maiden, og jeg er en ekte rocker! Selv om jeg elsker rock nå, altså i voksen alder, da. Men du har jo møtt Dr. Alban og sånne greier, så du har opplevd ting du også. Det er helt sant. Jeg har møtt Dr. Alban face to face, og faktisk også nesten vært borte i E-Type da jeg var på en relativt populær bar i Stockholm. Du var faktisk så god i gassen når du var på den baren at du var på fornavn med han. Doktor. Ja, doktor, kan du se på tennene mine, doktor. Ja. Har du møtt Inner Circle også, siden du også hadde de på vinyl-singel? Ikke møtt de, men jeg elsket de, og var jo først og fremst på grunn av deres singel Bad Boys, Bad Boys, What You Gonna Do When They Come For You. Ja, men det var en B-side der som var ikke halvgæren den heller. Du tenker på Shalalalalong. Shalalalalong. Shalalalalalong. Long, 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 long. Det er samme single. Oh, det er mulig å pakke inn så mye god hitmusikk. Det skjønner ikke jeg. Var ikke noe som heter S-Express også? Synes jeg husker var ganske kult. Jo, det likte jeg også. Ja. Men det er litt eldre igjen. Ja, ok. Men jeg slutter all den der fader, ass. Ja. Jeg skulle ønske jeg hadde en ordentlig sånn... Jeg angrer på at du ikke var en Slettemark nå i ettertid. Ja, vet du hva? Jeg skulle ønske jeg klarte å omfavne Kiss og AC/DC, men det klarer jeg ikke, altså. Ja. Vi skal snart møte Tom Dameland. Han var nok en skikkelig rocker da han var litt yngre. Ja, det er det nok ikke i tvil om i det hele tatt, for han har jo blitt narkoman, eller narkis, da han ble voksen. Og han er en yngling blant norske journalister, fordi han har et så koselig fremtoning. Ja. Og det er det så få narkoman som har. De er ofte veldig kyniske og irriterende, de fleste narkis. Ja. Jeg tipper at han har solgt sin AC/DC og Pink Floyd-skiver, jeg, for å... Ja, han har nok stampet de for lengst, han, til altså underpris så det holder, for å få dagens skudd, eller morgenskudd. Det er jo ikke mange skudd man tar på en dag. Jeg tror det er morgen, middag, kveld, at det er sånn følger måltidene. Ja. Ja. Hvis du skulle følge Grete Rodekuren, så bør du i hvert fall ha en 5-6 skudd i løpet av en dag. Ta småskudd utover hele dagen. Skudd ofte, ikke store skuddladninger. Sånn. Ja, det tror jeg er bedre. Og som vår far, vet du, han spiser jo bare frokost og middag. Et kjempeskudd på morgenen på ettermiddag. Han virkelig doper seg ned om morgenen og gjennom kvelden. Da. Men da har han hele dagen å gå rundt på da. Han tar et knekkebrødskudd om morgenen, og så tar han en stor biffmiddag til kvelds.
Ja, ja, ok, Tom Damland snart journalistenes yngling etter Big Bang med Swedish Television i Radioresepsjonen på NRK P3. P3. Hører du på P3? Tom Damland er 42 år. Han bor på gata i Oslo og har vært sprøytenarkoman siden han gikk på ungdomsskolen. I motsetning til andre narkomane er Tom Damland en lystig og uvanlig sympatisk fyr som har innfunnet seg med livets tøffe realiteter. På grunn av disse egenskapene er Tom Damland blitt et yndet intervjuobjekt som alltid stiller opp når pressen trenger en uttalelse fra en som befinner seg på samfunnets skyggeside. Han har rett og slett blitt heroinistenes pressetalsmann. Jeg tror at journalister ringer til meg fordi jeg er så søt. Jeg har jo nesten ingen tenner igjen i kjeften, men hva skal jeg med det? Jeg spiser jo bare suppa likevel. Jeg har bustete hår, elsker dyr og samler på bilnummer og ølkorker. Tom Damland? Hei Tom, mitt navn er Jan Taffelgaard. Jeg ringer fra TV2-nyhetene. Jeg driver og lager en sak om narkisser i Vintergulla nå. Ja vel, jaha. Har du noen søte junkie-anekdoter som kunne gitt meg noen karma-poeng, Damland? Ja, jeg kan vel fortelle om den gangen to vektere sodomiserte meg med en istapp. Ja, for faen, Damland. Altså, TV2-nyhetene skal være familieunderholdning, ikke sant? Ikke noe jævla narko-homo-pornogrøsser. Hva annet har du for noe, damer? Nei, jeg kan jo fortelle om den gangen jeg måtte slakte den lille dvergsnauseren min, Timmy. Ja. Det var vinteren 1998, og jeg frøs så fælt på øra at jeg ikke hadde noe annet utvei enn å lage en lue av min aller beste venn. Ja. Ja. Og bare to dager senere så ble han beslaglagt av noen vektere som pisset inn og kastet ned på togskinnene. Og da gikk det koldbrann i ørene mine, og jeg måtte amputere begge to. Og dem solgte jeg til noen legestudenter for 40 kroner og kjøpte meg en kopp kakao på Egon. Det er jævlig bra, Damland. Ok. Ha det. Ha det bra. Først tok heroinen kjevene hans. Deretter tok frosten ørene. Jo mer stakkarslig og søt du er, jo mer ettertraktet blir du blant journalistene. Ja, det er Damland. Ja, hei Damland, det er Bjørn Rogge fra TV Norge her. Hallo! Ja, kjempefint. Vi er i gang med en ny runde med Big Brother, og i den forbindelse så trenger vi en sørgelig jævel som har levd på gata en stund. Jaha? Ja, det blir deg og en masse annet menneskelig søppel. Er du med? Ja, hvis jeg kan få lov å ta med meg koseklutten min! Ja, du er noe søt, Damland. Takk skal du ha. Dette er radioresepsjonen. Du hører på radioresepsjonen. På P3. Det var White Lies med To Lose My Lifey på P3. Radioresepsjonen er programmet, og det er skipperen som sitter her. Hallo. Matrosen, hallo. Hallo. Og selvfølgelig den stolteste av dem alle, nemlig den ranke og flotte gallionsfiguren helt foran på skuta vår. Hallo. Hallo. Skal du si hva det betydde, det vanskelige ordet Tore sa? Ja, det skal jeg si til de 15-20% av dere som ikke forstod det. Jeg var en av de, og det var også du, Bjørte. Yes. Connoisseur. Er det en konnoisseur? Ja, ja. Betyr kjenner, eller kunstskjønner, eller eventuelt feinsmekker. Og da synes jeg det passet veldig bra å si at du ikke var noen musikk-konnoisseur da du var yngre. Ikke sant? Nå er du eller med på det. Eller jeg var en drittmusikk-konnoisseur, da, ja, kan du si. Ja, det kan du si at du var, absolutt. For jeg elsker drittmusikken, det har vi snakket nok om. Vi skal til kunst, om ikke så fryktelig lenge, lydkunst, og det kan være like provoserende det, som en naken dame som har en apekatt opp i der hvor sola sjelden skinner. Ja, eventuelt Nordkjosbåten, ja. Ja, for det kan være et eksempel på visuell kontroversiell kunst. Ja, det vil provosere meg hvis du har hele apekatten opp i... Ja, altså, du ser bare tærne til apekatten. Ja, jo mer av apekatten hun har oppi seg, jo mer provoserende er det. Ja, det. Altså, en apefinger opp er ikke så provoserende som hele apekroppen. Du tenker på apepetting nå, du. Ikke si apepetting. Vi kan bare gå på rett neste vi skal år, gå, kanskje. Vi roer oss litt ned før vi blir litt alvorlige og kjører lydkunst i radioresepsjonen. Dette er Fugees og No Woman, No Cry. P3. Hører du på P3? Fugees heter de vel egentlig, for det er jo en avart av Refugees. Ja, riktig, det er det selvfølgelig. No Woman, No Cry heter sangen, og det var jo, det er jo opprinnelig, Bob.
Er det sin det, sang. Sin sang. Ja, ja. Det står her at det en som heter Vincent Ford som har skrevet denne sangen i sin tid, men det vel sikkert fordi Bob ikke orket. Tror du ikke det Bob Marley, det han egentlig heter? Jeg tror det sikkert den politiske rådgiveren til Bob Marley som har skrevet denne sangen. Ja. Men samme av det, egentlig så skulle vi hatt en kjenningsmelodi til kunstspalten nå, men den er under construction. Mm-hmm. Stemmer ikke det, Tore? Det er små sperringer rundt denne spalten også, som, hvor det jobbes, og det er farlig å gå med hjelm i dette området. Ja. Hvis du går inn fra sperringene, så kan du falle ned i. Det kan fort skje. Ja. Vi skal begynne med et kunstverk, et lydkunstverk som jeg har laget, og det, jeg kan si litt hva jeg prøver å si med det, for det er lov. Det er helt sikkert. Altså, du bestemmer selv hva du vil si og ikke si. Det handler om lydforurensning. Men det som er litt spesielt med dette klippet her, er at jeg har brukt kun jingler, lyder fra P3, kanalen P3. For det kan også være lydforurensning. Og det er sikkert mange som anser vårt program som lydforurensning. Mm-hmm. Og lydforurensning er en av de mest undervurderte typene av forurensning i verden per i dag, mener jeg. Dette at du har brukt kun jingler fra P3-universet, kan det også tyde på en viss latskap hos kunstnere? Nei. Det kjenner du deg ikke igjen i. Men hvorfor? Altså, ja vel, så er kanskje latt, jeg tolker det som det da. Ja, da får du gjøre det da. Men det er ikke noe skadelig for ozonlaget eller noe sånn, denne forurensningen her. Heldigvis. Nei, men det er skadelig for deg, og du blir stresset. Og hvis du blir stresset, kanskje du kan få psykoser og psykiske lidelser. Kanskje du må ta medisiner, kanskje du tar ditt eget liv. Derfor er lydforurensning skadelig. Jeg er helt enig. Jeg håper ingen går så mørke stier etter å ha hørt min kunst. Er det veldig bråket til? Ja, jeg er ganske bråket. Den er litt... Vet du hva, jeg må si, jeg likte det kunstverket ganske godt. Mm. Jeg synes det låt mye bedre enn jeg hadde trodd, selv om det var noe støyte, det var jo støykunst, det er også kunst. Ja, ja, ja. Nei, jeg synes du fikk fram det du ville si. Ja. Jeg hadde til og med gjettet det, hvis ikke du hadde sagt det først. Hvor mye ville du gitt for det? Jeg kunne gitt 150-200 kroner for det. Ja, Bjørte, men... Nei, jeg ville 50-60 tusen. Ja, jeg er nok mer der, ja. Ja, ja, det høres ikke sant ut det dere sier nå, men ja. Hvis du virkelig vil gi så mye penger for det, så... Hadde jeg hatt så mye penger? Jeg mener nok at det er verdt såpass mye. Ja. Du kan leie en del av krokkeleiligheten din, så får du kanskje råd til det om et par måneder. Ja, men det var meg. Vi skal videre til Bjørte Paul Kjøstheim, eller kunstner Kjøstheim, som du blir kalt også. Ja, jeg vil bare si at jeg sa feil i sted, for jeg sa at dette kunstverket kan man se og høre på Kunstindustrimuseet i helgen. Det er feil. Men det skal være på Hjemmefrontmuseet. Du kan få... var vittne til dette kunstverket i helgen. Så det har det noe med da motstandskamp under 2. verdenskrig å gjøre? Nei, det var helt tilfeldig. Det var kun der jeg har fått. Det eneste museet som var ledig, liksom? Yes. Du vet at det du driver der kalles ulv-ulv, og det kommer av en historie om en gutt som, jeg tror du kan den historien, han skulle passe på sauene, og så løp han inn i landsbyen og sa at det var ulv, og så var det ikke noe. Men det var kødd de to første gangene. Det var kødd de to første gangene, og tredje gangen så kommer det virkelig en ulv da! Ja. Og så da gidder ikke landsbybeboeren å komme med høygaflen sin og drepe ulven. Hvordan overfører du denne historien til... Fordi han ljuger og sier at dette her skal vises fram på Hjemmefrontmuseet, og det er bare ljug. Plutselig så har vi en utstilling på Hjemmefrontmuseet, og da er det ingen som vil tro oss. Kaller du meg en løgner? Det... Vi kaller deg en rev. Ja, okay. Kaller deg en rev og en, ulv. Og en ulv. Hva skal vi høre på dette makkverket? Hva heter det? Vi skal høre et kunstverk som heter Circles. I dette programmet kan alt skje. So shut the fuck up about it. Du kødder med kunst. Ja, men det må være lov kunst å kødde med kunst. Kunst skal provosere, hvis vi kaller det for køddekunst. Det er en tullekunstner. Altså, jeg blir ikke provosert av at noen blir skutt og at blodet spruter utover, men jeg blir provosert av at du lager kunst av det likevel. Ja, ja, men så har du skapt en følelse da. Ja. Helt klart, jeg sitter med en følelse. Ja, vi snakker om det. Det skaper følelser. Dette er et markedsføringsgeni av de skjønne. Hjertelig takk. Vi går til det siste, det er det ikke. Har du satt pris på det? Jeg mener, dere har ikke satt pris på det. To kroner fra meg. Ja, om det er et spytt i ansiktet. To spytt i ansiktet gir jeg for det.
Vi skal høre ditt, Tore. Og ja. Hva heter det, og kort om hva det handler om? Det heter Crisis, og koster 500 kroner. I can't afford to see Congress, play the usual political games. What we have to do right now is deliver for the American people. I can't tell you for sure that everything in this plan will work exactly as we hope, but I can tell you with complete confidence that a failure to act will only deepen this crisis. Å, oh, herregud, dette var bra. Ja, det var, synes jeg var bra. Nå slo det meg at stemmen til Barack, den minner litt om stemmen til Frank Zappa. Det er ikke så viktig å ta på akkurat nå. Men det var, jeg tror ikke vi bør si noe mer. Jeg vil gi det i hvert fall 700 kroner. Det er 200 kroner over takst. Nei, jeg blir ikke over det. Takk for oppmerksomheten. Nå må faktisk gå videre. Ja, Steinar får Crisis. Jeg får det. Crisis er ditt. Vær så god. Dette er årets urørt 2009. Pony the Pirate, Walk the Shame på P3. Hører du på P3? Urørt-vinnerne Pony the Pirate var det med Walk the Shame i radioresepsjonen på NRK P3. Og vedkommende som sendte inn one-lineren, hva kalles den svarte tuppen på enden av bananen? Bananus for T-shirt i dag. Bananus one-lineren får altså t-skjort i dag, og det er, send oss størrelse og adresse, så sender vi deg en flott radioresepsjon t-skjorte. Bjarte Paul! Du fikk den altså, hvis folk ikke fikk det med seg. Det skjedde i de dager. Vi kan bare sette i gang den låta, for den passer så utrolig bra. For dette her, Bjarte, det er Bullet Me, og det er dine trommer han spiller på, er det ikke det? Ja, og det er din venn også. Ja, ja. Og det heter Bullet Me, og nå gjør jeg det. Ja. Au! Nei, det kommer ikke noe. Skytt mer. Last ned podcast. Ha det bra! Du hører nå en podcast fra NRK P3. Hent flere podcaster fra NRK på nettsiden nrk.no/podcast. NRK P3.